Var litt mot Thomas. Tommerne ned, rett opp håndledda. Rett opp håndledda. Tommel ned, hånd ned. Rett opp, Thomas. Skuldre. Rett opp. Bra, Thomas. Ready, go! Pass på albumen, Thomas. Enda rundt. Rett opp. Ready, go! Kom igjen! Det er bra! Kom igjen! Runner på Thomas. Bra. Thomas, runner. Tre start uten regn. Tommler ned. Den over. Rett opp. Thomas, gi litt. Sånn. Lost. Ready, go! Kom igjen! Litt mot Eskild. Det er bare meg som er. Stefan, litt mot Eskild. Der ja. Tomler. Ready, go! Yes! Kjempesterke. Vanvittig bra, begge to. Jævlig bra. Knoker på Eskild. To sønner i knoker. Sett opp på nytt. Tomler. Maler litt mot Thomas. Litt mot Thomas. Eskild gir litt. Der ja. Eskild over. Ready, go! Kom igjen! Kom igjen. Har dere på toppen. Hardt på toppen. Gjør det da. Kom igjen, sterk! Kjør flopp! Kom igjen, Thomas. Kjør bare flopp. Nei!